Hei, jeg heter Tom Aril, og jeg skal nå vise deg hvordan du oppretter en Google-konto. Dette må du ha på mobilen din for å kunne installere applikasjoner. Det er enkelt, og det koster ingenting. Først trykk på Play-butikk, deretter opprett ny, tast inn navn, deretter videre. Nå må du velge et brukernavn. Om det du velger allerede er tatt, prøv et nytt. Jeg anbefaler å bruke et som er enkelt å huske, for navn.etternavn er mye brukt. Velg så et passord og gjenta for å bekrefte. Du vil bli spurt om en reserve-e-post i tilfelle du glemmer passordet. Det siste du gjør er å skrive inn bokstavene du får opp i dette vinduet. Du har nå en Google-konto og kan laste ned det du ønsker av apper, for eksempel vær og nyheter. Alle Telenors applikasjoner kan du laste ned kostnadsfritt. Når du registrerer en Google-konto, får du også en automatisk e-postkonto hos Google, slik at du kan sende og motta e-post direkte fra Gmail-appen på telefonen din. For flere tips og triks, besøk Telenors YouTube-kanal.